Ja, det är en skvart kommet till dagens vittnesbud. Idag ska vi bli bättre känna med Remi och André. Hur blev du kristen? Nej, jag har som sagt varit rusmissbrukare stora delar av mitt liv. I den perioden så hade jag gravt mig så dypt ner i det livet som jag levde att jag liksom kom till ett punkt där jag blev så desperat att finna en ny eller finna en väg som kunde hjälpa mig med de problemen som jag hade. I tillägg så sökte jag efter meningen med själva livet. Jag hade så stora problem och så slå mig till ro med att detta som denna världen tillbyr var den hela och den fulla sanningen då. Okay. Och jag hade liksom problem med detta att livet drejde sig om att gå på jobb, komma hem från jobb, laga middag och så lägga sig och så stå upp en ny dag. Och så bara ebbet allt ut i sand med att man bara gick en sikker död i vente. Så liksom jag letade efter att det måste vara något mer än det liksom. Ja, alltså man kan ju kanske se att jag letat efter evigheten då. Så på den måten så började jag söka runt i olika typer av religioner och sånt efter en djupare mening. Och då kom jag in på mycket sådana rara ting som New World Order och Illuminati och sådana ting som detta här. Och då liksom blev det så virkelig for meg at det var en ondskap i denne verden som for meg ble liksom sånn at det måtte være noen krefter i denne verden som var virksom som ikke vi ser. Og når det var en realitet så ble det også så virkelig for meg at da måtte Jesus også være en sannhet. For jeg husker liksom fra tidligere at Bibelen forkynte at det fantes en Gud, sant? Og at Gud var vår far, men at vi hadde en motstander, og dette var da djevel da. Så da, etter dette ble jeg liksom veldig interessert i å finne ut hvem Jesus var, og hvorfor han var villig til å gi sitt liv for meg og sånt. Så det var liksom... Så du ble løst fra narkotika da? Ja, jeg gjorde det. Jeg... helt satt fri? I dag så er jeg helt satt fri og har fått et helt nytt liv. Har vært helt fri nå i et år. Et år. Men hva tenkte du om kristne før du selv ble frelst? Nei, jeg husker jo det at når jeg strevet i rusmiljøet, sant? Så husker jeg det liksom at den oppfatningen som jeg hadde av kristne da, hvis jeg kan si det sånn, det var det at jeg syntes de var rare, jeg syntes de var snåle, liksom de stod liksom med hendene i været og halleluja, så de var så glade av dette her, sant? Og det var jo kanskje litt sånn, funderte litt på hva er det som gjør at de er så glade og sånn sett det her. Men jeg liksom, jeg husker at om jeg sa direkte at jeg ikke skulle bli en kristen, så sa jeg i hvert fall sånn noenlunde, eller noenlunde i den gaten, at det er greit at jeg har hatt rusmisbruker, men jeg skal ikke bli en kristen i tillegg. Så, men nå roper du halleluja selv. Nå roper jeg halleluja selv. Ja, du synger lovsang også. Ja, det gjør jeg. Jeg har fått den nåden til at jeg begynte å evangelisere litt, reise litt rundt og forkynne Guds ord. Så deler mitt vitnesbyrd i håp om at jeg skal berøre mennesker slik at mennesker skal finne veien som er Jesus da, sant? For Jesus sa jo i Johannes 14,6 sa at jeg er veien, sannheten og livet, og ingen kommer til Faderen utenom meg. Så... Ja, men det var godt å høre. Da vil jeg takke for at du var frimodig og stilte opp på vitnesbildet. Og så vil jeg takke deg for at du tok deg tid til å høre på vitnesbildet her. Og Gud velsigne dere alle sammen. Jesus er veien, og han kan løse alle dine problemer. Det sitter jeg her som et vitnesbyrd på, og det gjør nok sikkert min bror her også. Så Gud velsigne dere. Gud velsigne dere.